Her skal vi se på opphavet, eller den teoretiske bakgrunnen, for det vi kaller kosmisk bakgrunnsstråling. Vi starter med en adiabatisk prosess. Det er altså en prosess der det ikke utvikles varme med omgivelser, og universet har ingen omgivelser, så det passer bra. Hvis vi har et lite volum, så vil trykk og temperatur være forholdsvis høyt. Hvis vi da starter på et punkt her, og volum reduseres, så ser vi at trykket går ned. Samtidig går temperaturen ned. De linjene her er isotermer, altså langs den linja her er det høyere temperatur enn langs den linja her. Den motsatte prosessen har kanskje noen sett i et sånt adiabatisk fyrtøy, der vi plasserer en liten papirbit i bunnen av sylinderen her, setter stempelet oppi og slår hardt ned. Da reduseres volumet på veldig kort tid, trykk og temperatur øker, og papirbiten kan antenne. I universet så var det da også sånn at trykk og temperatur må ha vært veldig høyt når volum var veldig lite. Det gjorde at protoner og elektroner og nøytroner ikke kunne kombineres til atomer. Så skjedde den prosessen her, at protoner og elektroner begynte å danne hydrogenatomer når temperaturen ble lav nok, det vil si når volumet ble stort nok og trykket og temperaturen ble lavt nok. Og den prosessen her, nemlig at det ble dannet heliumatomer ifra protoner, neutroner og elektroner. I det øyeblikket det skjedde, så ble universet gjennomsiktig, fordi at elektromagnetisk stråling det vekselvirker med ladde partikler, men ikke med uladde atomer, sånn uten videre. Det vil si at når temperaturen var høy, over ca. 3000 kelvin, så hadde vi bare de ladde partiklene, men når temperaturen ble lav, under ca. 3000 kelvin, så fikk vi dannet atomer. Og akkurat på det tidspunktet som det skjedde, så ble den strålingen som ble dannet, den ble bare sendt ut, og det er den strålingen vi observerer i dag, hvis det er en kosmisk bakgrunnsstråling. Men så er det et problem til, at universet er ikke helt homogent. Dette her er et bilde fra Hubble-teleskopet, Extreme Deep Field. Her satte man bare eksponeringen på et sted av himmelen hvor det var veldig mørkt. Den sto på i mange timer, og etter hvert så begynte det å komme lys da fra ekstremt fjerne galakser. Og det er ganske imponerende, det her. Men poenget er at siden vi har galakser, så har vi da materie samlet i klumper. Og i galaksene så har vi materie samlet i stjerner og planeter. Det betyr at universet er ikke helt homogent. Hadde eksplosjonen vært helt homogen, hvis det var en eksplosjon da, så ville materien vært jevnt fordelt utover hele, og vi ville hatt en tetthet tilsvarende ett atom per kubikkmeter omtrent. Men sånn er det ikke. Noen steder må det ha vært mer materie samlet, og der kom rekombineringen litt senere, altså der hvor det var mer materie, sank ikke temperaturen riktig så fort, og den kom litt senere. Og en inhomogeniteten vi ser da, den blir beregnet til å tilsvare en temperaturvariasjon i bakgrunnsstrålingen på sånn størrelseorden 10.000 kelvin. Da har vi tre viktige betingelser for at den mikrobølgestrålingen som vi observerer, at den faktisk skal være den kosmiske bakgrunnsstrålingen som vi tror det er, nemlig ekkoet fra den gangen universet ble gjennomsiktig. Den må komme fra alle retninger i universet. Fordi at universet er overalt rundt oss og ekspanderer likt i alle retninger. Så må den være sterkt rødforskjøvet. Universet har utvidet seg mye etter at denne strålingen ble sendt ut. Og den rødforskyvingen, altså graden av rødforskyving, det vil si at bølgelengdene blir større, den kan da fortelle oss noe om universets alder, hvis den er det vi tror den er. Og så kan den ikke være helt homogen, fordi at materien i universet er litt ujevnt fordelt. Så skal vi tolke kosmisk bakgrunnsstråling i den siste videoen som kommer snart.